når kapteinen har slukket skiltet med sikkerhetsbeltet, kan dere reise dere. Inntil da ber dere om å sitte med fastbeltet. Holde stolryggen og bordet I en loddrett posisjon. Ha bagasjen lukket, fastla håndbagasjen ligger på plass. Mobiltelefoner kan slås på når skiltet med sikkerhetsbeltet slukket. Og røyking, det først til at når dere har kommet ut av terminalbygningen. Kaptein og hans besetning, håper dere har hatt en behagelig flyreise med seg til Star Alliance. Vi takker så mye for denne gang og ønsker på et snarlig gjensyn. Melissa med Jetman, welcome to Slateport Cardamom, when the captain turns off the seat of flying, you may leave your seat. In the meantime, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat backs and tables upright. Keep storage compartment doors closed to leave cabin baggage in place. Please wait to turn on mobile phones until the seat sign has been switched off. Smoking is only allowed outside the terminal building. The captain and his crew hope you have enjoyed your Scandinavian Airlines and Star Alliance flight. We say thank you and hope to see you soon again.